Hjertelig velkommen skal du være til vår direktesending her fra Chisinau, Philadelphia, i hovedstaden her i Moldova. Og tusen takk for det du har vært med og bidratt med. Om jeg kunne, så hadde jeg gitt deg en rose her, som du ser hvis du fokuserer på det. Så vil jeg gitt deg en rose som vi fikk overrakt i dag. Fordi i dag så har det vært en høsttid, for å si det sånn, å være med på avslutningen av skolen og se de som har vært her uteksaminert. Nå er det sånn, kjære partnere og givere i den store Visjon Norge-familien, så kommer ikke jeg gjennom kamera og så inn i stua di eller der du sitter og gir deg en rose. For det er du som egentlig er med og skulle hatt denne rosa. Tusen takk for at du har stått med oss i alle disse årene. Og med meg her i studio i kveld så har jeg da pastor Doru Serdei og da lederen for skolen. Heartily welcome, Doru. Thank you. Welcome, Thor. Yeah. We have had a harvest day today. We have had virkelig en høstdag i dag. Celebrating the harvest. Og vi har virkelig feiret da denne høsttiden. I feel such a accomplishment feeling in my heart. Jeg føler sånn da et hjerte som er fullført på en måte. Altså. God gave us the privilege to help these children. Gud han ga oss dette privilegiet faktisk til å hjelpe disse barna. To be saved and to make a difference. Og til å bli frelst og en annen utvikling i deres liv. And then God gave us you, Vision Norge family. Og så ga Gud oss dere, Jan, og Vision Norge familie. To resource and us and invest with us. Oss kom og investerte og sto med oss. We built this school together for years. Vi har bygd denne skolen her for mange år. And we invest in the new generation of Moldova. Og vi har investert da i den nye generasjonen i Moldova. There is a future for this country. Det er en fremtid for dette landet. Because Jesus loves the nation. Fordi at Gud han elsker da nasjonen. And Vision Norge family loves Moldova so much. Og Vision Norge familien elsker Moldova så godt. We help the poor. Vi hjelper de fattige. And we give them the gospel. Vi har gitt dem evangeliet. And educate their children. Og vi har utdannet da deres barn. Because we believe that brings God's transformation within the country. For det er det som gjør at Guds rike blir til forvandling og landet blir forvandlet. Thank you so much for your generous investment. Og takk så mye til dere for denne generøse da givende her. We are so blessed working with you, Pastor Jan. Og vi er så velsignet med å arbeide med deg og dere, Pastor Jan. Ja, som du ser her så ser vi jo et tilbakeblikk til vi begynte da skolen her i 1999. Med da bare 9 elever, og i løpet av disse årene så har det utviklet seg. Her bygger vi også da dette som da skulle bli da studenthjemmet, og vi er her på toppen, og vi kneler ned og ber for at også dette studenthjemmet skal vokse og bli en realitet, slik at flere fattige barn fra fattige familier utover i Moldova kunne da komme og få. Og her ser du at bygget reiste seg opp, og at etter hvert at da ble ferdig. Her har du Elim-skolen til venstre, som vi åpnet da i 2009. Og så har du da her studenthjemmet ferdig da også, som da kan huse da 100 elever. Og i dag så er det jo da 450 barn som går på skolen fra første klasse til og med gymnas. Og det er jo nettopp dette som er så viktig i et land med korrupsjon,
med fattigdom, hvor da arbeidsstokken også drar ut av landet. Og det var det jeg også fikk talt om i dag til studentene, at ikke la dere fristes til å reise ut av landet for å arbeide, fordi Jesus trenger dere i Moldova. Halleluja. Yes. That was a great day today. Wonderful. How many was finished with the school today? 30, hvor mange ble var ferdig med? 37 graduated today. Ja, det var 37 som ble uteksaminert i dag. We are very proud of them. Og vi er veldig, veldig stolte av dem. Very high quality people. Og det er stor da høy kvalitet på disse elevene. Her ser du dem nede. De tar bilde nede. Yes. And of course many of this student wouldn't have any education if it wasn't for ALM school. Jeg sier mange av disse deres fattige bakgrunn hadde gjort at de ikke hadde nådd den kvaliteten og kommet her og fått den utdannelse de har fått nå. Ja, we opened the doors for the most needy students. Vi har åpnet da dørene til de mest da trengende barna. And it's a great blessing to save them. Og det er en stor da nådegave å få frelse disse barna. Even more to turn them in excellent leaders. Og dette her, å forvandle dem da fra fattige barn, hjelpesløse barn, til da å bli fremtidens ledere. We had graduates today with 9.97 grade, final grade. Og de beste da fikk 9.97 da poeng, og det er 10 av det høyeste. With their heart committed to Jesus. Og med sitt hjerte da overgitt til Jesus. With 500 hours or more serving as volunteer. Og da også fikk de poeng for å tjene her i menigheten og sånn. Mer enn 500 timer frivillig. I'm talking about big change in their lives. Og jeg snakker om at det har skjedd en stor da forvandling i deres liv. That doesn't happen in a regular school. Og det skjer ikke på en offentlig vanlig skole i Moldova. This school is not just a school. Dette er ikke bare en skole. It's God's movement. Men dette har noe med Guds bevegelse å gjøre. God's transformation. Og det har noe med Guds forvandling å gjøre. We are here to facilitate it and let God move. Vi er her for og da i disse til å huse dem og til å undervise dem og til å forvandle dem. And I'm so grateful that for more than 20 years you are with us. Og for mer enn 20 år så har dere stått med oss i dette. We were able to develop more and more the ministry. Og vi har vært i stand til å utvikle mer og mer. Så det er veldig, veldig herlig. Her har vi da et innslag hvor elevene stå på her. Ja. Vi skal få et innslag her nå. Og det er jo sterkt at vi hadde denne skoleavslutningen i dag, og da kan du se hva som skjedde her i dag. Thank you.
Praise the Lord. Lord, that's a field honor. This is the harvest day. For what you have been sowing. And all of the teachers and professors have invested in your life. Alexandra Mironka. Clasa 10-a Provincovani, elevul anului 2019, Miroslav Covalenco. Clasa 10-a Provincovani Real, elevul anului 2019. Am ales un elev pentru care o să-i dăm un premiu special. Traian Mirela. Congratulations, Vinu. Thank you so much. So, how have the school been? Good. Good. When did you start to attend the Elim school here? I started to study here in the 10th grade. 10th grade? Yeah, good. So I studied 3 years here. Okay. So what is your future plan now? First, I want to serve God because this is most important thing in life. Yeah. But after this, I want to study. Yeah. And maybe to come back in Moldova to serve God here. Okay. So what do you want to study now? I'm not sure. It's a difficult step in life. Yeah. I'm not sure yet. But you pray about it. Yeah, I'll pray. Okay. So greet you, Mama and Papa, from us. Thank you. God bless you. Yeah, this was a great experience for us. Yeah, it's that was a stor opplevelse for us. A big joy for us and a big joy for the students. Yeah, stor glede for oss og stor glede for studentene. And I had so many parents approaching me and telling how grateful they are. Og det var så mange foreldre her I dag som fortalte meg hvor takknemlige de var for at barna deres fikk gå på den skolen. So thank you on behalf of the parents. Tusen takk. Og den siste eleven dere så her som jeg intervjuet. Det var jo da sønn til da pastor da Boris I Kantemir og Irina. Og det var den fattigste byen som vi besøkte første gang vi var der. Så dro vi dit. Og her ser du Boris, og da var jo denne gutten hans liten. Og han vokste jo opp da med en pappa, med Boris. Han var jo en tidligere kriminell som da Gud kalte inn I tjenesten og kom fra en annen by. Og når vi spurte han, hvor lenge skal du være her I Kantemir?
Ja, så sa han, her blir jeg resten av livet. Og det var derfor, når vi møtte disse overgitte menneskene, så tenkte vi, hei, dette her veldig unikt. Å finne, treffe sånne folk som står på, koste hva det koste vil. I løpet av et år så hadde de familien flytt tre ganger med små barn. Og Gud talte meg og sa, kjøpte en leilighet til dem. Det kostet da $3,500 den gangen. Og vi var ikke på TV da, men på radio. Vi klarte å samle inn det og kjøpe da. Og denne familien her også ble jo da redda, som dere har sett. For de kom jo da til Bethany her. Og da er det stort for meg. Og da treffer da sønnen da til bordet, som var liten gutt den gangen. Inger og jeg var der. Og se han nå uteksaminert, og se at han brenner for Jesus Kristus. Så dette som vi holder på med, og som jeg også måtte si når jeg prekte her i dag, at dette dreier seg ikke om meg, men det dreier seg om deg, den store Visjon Norge-familien. Så igjen, her har du en rose. Jeg skulle så gjerne bare kommet til din stua di nå, og så sagt tusen takk på vegne av alle disse barna som da har fått en uttalelse. Takket være deg og din innsats. Det bare helt overstrømmende. Tusen takk, må jeg også si. For det er veldig følsomt for meg da, at jeg får lov til å være med da, når det gjelder utdannelse, og utdanne mange, mange da, elever her. How many students have been examinated in this year, Tore? Hvor mange studenter har blitt uteksaminert i disse årene? About 1,000 students graduated in our school. Ja, det har vært rundt 1,000 studenter som er blitt utdannet. They make a great difference already in the society. Og de gjør en stor forandring allerede nå i da her i samfunnet. Amen. Og da tenker jeg på Karina. Karina, hun vet du, som hadde det store fødselsmerket. Jeg mener, som også vokste opp på Bethany. Jeg mener, she was a beggar before. Ja, og hun var jo en tigger, som er litt av jente, vokste opp her, fikk utdannelse, og nå er en av de fremste designere når det gjelder mote. Amen. Så her er vi i forvandlingens tjeneste. Så Gud velsigne deg. Da går vi tilbake til Hans Jakob i Drammen. Og så hører vi hva skjer der. Her er det en rose til deg. Disse bildene er 8 år gamle og hentet fra Studio Direkte i Philadelphia-kirken i Kishinev. Karina forteller sin historie fra fattigdom til en lykkelig tid i fosterfamilie og skolegang på Betania-senteret. Og hun sier hun gjerne vil bli skredder i fremtiden. Hennes historie rører mange norske TV-seere. Og det er fordi den også omfatter belastningen med et fødselsmerke som dekker det meste av ansiktets høyre side. Hvordan gikk det med Karina? Jo takk, bare bra. For her kommer hun igjen. Karina er blitt 26 år gammel og fulgte sin drøm. Hun ble riktig nok ikke skredder, men er i ferd med å bli en klesdesigner av stort format i Moldova. Hun er kåret til beste unge designer i landet for 2018, og tidlig i desember fikk hun også en pris i Romania. Det har ikke gått upåaktet hen, selv på statlig fjernsyn. Hello.
stoffet pentru costum, lână, am combinat... For det i nabolandet hun holder til nå, og de nærmeste to årene. Ved National University of Arts i byen Yash arbeider hun for tiden med en masteroppgave. Nå hun på gamle tomter i Philadelphia-kirken og gleder seg over å møte kjente. Fødselsmerket på høyre side av ansiktet fortsatt synlig, men behandlingen med laser har dempet farven. Hun føler fortsatt belastningen med å ha fødselsmerket. No, I know it will be every time in my life because it's, you are different. You are not like how it's in other people and And they know it's I'm different and they see that every day and they know I'm not a kid now, but I see how people look at me every time. And I know every time I will be for with for everybody. Like a Karina who have a face mark. Not like I'm normal. Det tok tre år fra vi så studiobildene fra 2011 til hun startet behandling. Med midler blant annet fra Visjon Norge har fremgangen vært betydelig. Det hele ikke bare et spørsmål om penger, men også hvor mye den delen av ansiktet tåler. Karina har ikke hatt noen behandling de siste to årene, men klar på at hun må i gang igjen. På plass i et nytt land føler hun folks nærvær i forhold til fødselsmerket. Like now I observe this again in Romania when I move. People look me so different and it happens every time. Everywhere and every time in the transport, in the school, at university, everywhere. It happens. Life make me be strong, but sometimes I have a moment one day it's hard. Sometimes it's hard. Karina stoler på Gud og takknemlig for den sterke posisjonen hun har fått i studie og arbeidsliv. I don't know what will be happen in the future. No. God no, just God no. But now I can say God blessed me all my life so much. And it's true. And I know how many the bad things was in my life and I see how God put her hand and he blessed me every time. Karina opplever forskjellig mentalitet og kulturer der hun opererer i Moldova og nabolandet Romania. Både når det gjelder hennes private utfordringer, men også hennes profesjon. Karina designer klær kun for herrer, i hvert fall foreløpig. Og de ikke å få kjøpt i butikk. Ikke foreløpig. Karina blir i godt humør når hun blir bedt om å vise frem eksempler på mesterstykkene sine. Her stopper vår historie om Karina Danskaja. Foreløpig. Du blir jo bare berørt til tusen å se Karina nå. Når vi har fulgt henne fra barnsbeda, vokst opp på Bethany barnsenter, med det fødselsmerket, uten den hjelpen og støtta og utdannelse her fra Elim-skolen, så hadde hun vært en taper på grunn av Elim-skolen. På Gud av utdannelsen her, på Gud av omsorgen, på Gud av Jesus, så har hun blitt en vinner. Det så sterkt. Yeah. This is so strong, Doru. Yeah. I mean, you pick her up,
in the street begging. Du fant henne på gata hvor hun tigget. We were at their dirty home. Ja, og vi var broken apartment, ja. Og vi var i deres brutte hjem i en møkkete leilighet. Was a little girl living with drug addict and alcoholic parents. Hun var en liten jente som levde da med alkoholiker og narkomane. We saved her with God. Men vi betjente henne med Guds kjærlighet. And now we are here to celebrate the best. Og nå vi her for å feire da dette. Only God and his people is able to do so. Bare Gud og hans folk i stand til å gjøre sånne. So thank you for suffering with us in Moldova. Så takk for det at dere lider med oss her i Moldova. And celebrating with us også God's at dere kan feire sammen med oss feiringen. Yeah. Amen. Halleluja. Ja. Vi har når vi ser alle when we look at all the nice student here today you cannot believe the reality når vi ser alle disse fantastiske kledde studentene her i dag så kan vi jo ikke forestille oss hvilke forhold de kommer fra men vi har vært og besøkt noen familier i dag, så la oss ta en tur. David, Sagen og folket har vært ute, så vi skal få et innslag med det. Så du som kanskje ikke har fulgt med Visjon Norge, at du skjønner at nøden her, og som statsministeren sa til meg da jeg besøkte han for 3 uker siden her, det viktigste for Moldova, men nå, det utdannelse, at folk får en skikkelig utdannelse. Og i min preken her til avgangsklassen, så sa jeg det at Jesus trenger dere, og Moldova trenger dere. Ikke bli fristet til å reise til Amerika eller til Vesteuropa, men tro Gud for at Gud vil bruke dere til å være med å forvandle Moldova. Se på dette innslaget her. Da vi ute på landsbygda, langt utenfor Kishna, i en veldig fattig familie som må klare seg ute her alene. Vi går inn og ser. Her det glatt på trappa. Tok med litt mat for dem her når vi først var her. Da vi inne i gangen her, og de har gjemt seg på rommet under dyna. Vi er på vei til soverommet, og her har jeg med meg Ketty Demeter fra Vision Sverige, programleder Ketty. Det lukter ikke godt i rommet her. Nei, virkelig ikke. Sjekk spindelvev i taket. Ja. Så her det altså et typisk hus ute på landsbygda i Moldova. Ja, og se på denne yta, se på allting som bare ligger rundt omkring. Og man kjenner på en gang liksom også, även mine typ luftvägar när jag klev in här kjenner jeg ble så her gjentepta. Ordentlig kjellelukt, myggent og råttent. Det er hemskt at barn skal få tvinges leve så her og familier. Vi tar en tur på kjøkkenet og ser. Det tykker jeg, ja. Her det rett og slett bare en stank. Jeg vet ikke hva det her er. Her det noe som svømmer opp i bøtta her. Og som du ser, Ketty, så jo kjøkkenet, det jo ikke vasket her på månedsvis. Det helt sjukt. Och barn som bor här och allt. Och stanken också, liksom. Ja, jag känner det var lite varmt bort i kroken här. Jag lurer på om det var en ovn här ett sted. Ja, det var den bötta med vann. Ja. Här det en hund. Den lever, eller? Det
den lever. Den är död. Ja då. Visste du den där? Så nu koser de sig när de fått ett matvaror. Och det är det den menigheten här gör och vi gör. Vi reser runt och hjälper folk i nöd. Här flyter fluene. Och här har vi toaletten. Ja. Här ser vi lägerhytta. Det är inte nå det är inte ett luftehål, det är rätt och slett buler ut. Det är inte nå reisverk i denna byggningen. Man kan se också i väggen hur leran liksom och det är som hö tror jag va? Mm. Ja, det är rätt och slett lägerhus. Det är inte nå fundament, nå stål och armering här. Kette, vi sticker tillbaka till bilen. Så det är såna familjer som är fina att hjälpa. Ja, verkligen. De sätter pris. De behöver ju hjälp, stackars människor. Ja. De och barn sätter... ska leva sånt här. Ja. De sätter pris på hjälpa, vet du. Mor är borta och faren är igen alene med 5 unger. Ja. Du skjønner det at pappa er alkoholiker, mamman hun har bare dratt, og han sitter da alene med 5 children. So, what is the future for these kids? Hva er fremtiden for disse barna, Dor? There are only 2 options. Det er bare egentlig 2 muligheter her for disse barna. To do nothing and let them grow as criminals. Det är bara en ting att göra, det är bara att ge en glad dag i det och låta dem växa upp som kriminella. Or to display God's love in an active way. Eller att dela Guds kärlek på en aktiv måte. With Vision Norge family we build the dorms for students that come from all over Moldova, such places. Ja, och med Vision Norge familjen så har vi byggt då detta studenthemme så att såna barn också kan komma då och gå på skolan. We have 10 homes with volunteer parents taking care of them. Och vi har 10 eneboliger där då 10 äktepar tar hand om då in till 12 såna barn som vi adopterar. Connect them with the church. Och då förbinder dem då självklart med kyrkan. And enroll them in our excellent Christian school. Och då får dem in i då vår fantastiska skolor. Just give us few years and their lives will be transformed. Ja, ge oss bara någon få år och deras liv blir totalt förvandlat. We have seen so many lives transformed. Och vi har sett så många barn blivit förvandlade i den tida vi har jobbat. We are here about taking the worst and giving the best. Ja, vi är här för att ta det värsta och för att ge dem det bästa. Because that does God. För det är det Gud gör. We follow him. Ja, och vi följer han. Yeah. Amen. Då skönner det att vi är i förvandlingens ställelse. Då må vi sätta över till callcentret till då Hans Jakob här. Vad sker i Drammen Hans Jakob? Så får vi lite musik och så ska vi ha någon av eleverna här också med oss sätta på. Da vi tilbake her i Moldova, i Krishnov, i hovedstaden. Og vi har jo hatt en feiring i dag med at det er sommerferie her. Og flere har da, er glad for det, andre er ikke glad for det. Med meg her i studio så har jeg 3 elever. Det er Alexandra på 14 år, og så er det Darius på 12 år, og så er det Daniel på 12 år. Heartily welcome to Studio Direct. So, how is it, Darius? Which grade are you in?
six, seven, or eight? Five. You are in five. Okay. What do you like best with ALM school? Math. Huh? Math. Math. Mathematik. Oh, liker han best. Okay. So how many years have you been there? Six. 6 years yeah. Have you been there? Okay. Are you coming from Kishinev? Kommer du fra hovedstaden her? From Kishinev. Good. So what do you believe in Jesus? Tror du på Jesus, Kristus? Yes. Good. You think it's a good school? Yes. Du tror det en bra skole? Ja, sier han. Okay. So what will you be when you are growing up? Programmator. Hmm? Programmator. Okay, jeg spør ham, hva vil du bli når du blir stor? Og da sier han, han vil bli dataprogrammerer. Good. Hallelujah. That's good. So you like computers? Yes. So du liker datamaskiner. Flott. Give you the mic to Daniel. Okay, how old are you, Daniel? 12. Ja, hvor gammel du? Jeg 12 år. And you go in fifth grade? Yeah. Ja, jeg går også i femte klasse. Have you attend ALM school your whole life? Har du gått på ALM skolen alltid? Yeah, I think yes. Yeah, du, ja, jeg tror det. Okay. You like the school? Yes, I like it. Okay, jeg liker skolen. Are you happy that you shall have summer vacation? Oh, yeah. Yeah. I like this much. You like that much. Okay. Du liker sommerferie. Are you going somewhere? Skal du reise bort noen steder? In the future? No, in the summer. Yes, I think. I don't know. My parents will decide. Okay, jeg skal reise bort, men jeg vet ikke hvor, men foreldrene mine, ja, og mamma hans arbeider i fengselet, så det jo sterkt, ja. So what do you think you will become when you are finished with the school? My dream is to become a missionary. Okay. Hva skal du gjøre, sier jeg, når du blir stor? Så sier han, min drøm å bli en misjonær. Ja. Yeah. To help other peoples. For da hjelpe andre mennesker. Ja. Yeah. I want to work with kids. Ja, jeg ønsker å arbeide med barn. And when I was a little, my dream was with my friend. Robert. Ja, og når jeg var liten, så var min drøm med barn. To go with airplane and drop the Bibles to the people. Oh ja, da var min drøm at jeg skulle fly i flymaskin og kaste ut bibler da til land. Ah. And then was this point. Then was my dream to become a missionary. Ja, og da ble liksom min drøm å bli en misjonær. Well, fantastic. So, Alexandra, and how old are you? Hvor gammel du, Alexandra? I'm 13. 13? Yes. Okay, jeg 13 år. So, how long have you been in ALM school? 3 years. 3 years? Yes. You 3 år. You come from Kishinev, right? Or? Yes. Yeah, also fra Kishinev. You like the school? Very much. Yeah. What do you like best? Hva liker du best på skolen? I like the atmosphere between teachers and pupils. Okay, jeg elsker atmosfæren mellom elever og lærere. Is that good or? Very good. Den veldig bra. Yeah. And what do you think? What is your dream? My dream become? Is become a doctor. Yeah, min drøm å bli lege. Because I want to save people's life. Fordi jeg ønsker å redde folks liv. And help them. Ja, og hjelpe dem. Okay. So, then you are ready. Yes. Okay.
Are you happy that you will have summer vacation now? Very happy. Er du glad for at du skal ha sommerferie? Ja, sier du. Veldig, veldig glad. Okay, I give you a roses. Please. Thank you. Yeah, you need a roses. Hallelujah. Da du så. Amen. En rose til deg også. Thank you. Amen. Gi dem en herlig klapp. Halleluja. Amen. Da setter vi over til litt musikk her. Ja, da vi tilbake her, vet du. Og vi jo i forsoningens tjeneste og i forvandlingens tjeneste. Og det bare Jesus som kan forvandle menneskers liv. Og det så viktig både med vekkelse, men også med reformasjon. Skal vi få til noe, så må vi som kristne også inn i politikken. Vi må inn i hverdagslivet og gjøre en forandring. Og med meg her så har jeg tre elever til. Welcome to Vavinia. Welcome. How old are you, Vavinia? 13. 13? Yeah. Good. So which grade are you in? Hvilken klasse går du i? 8. 8? Yeah. Good. What do you like best? In the school? Math. Math? Yeah. Good. Okay. So you think Elim is a good school? Yeah. Is that the truth? You tell me the truth? Yeah. sure. Have you attended other school than Elim school? In life? Have you been in another school? No. No. Always attend Elim school. Yeah. Du har alltid vært på Elim school. So, are you coming from Kishinev? No. No? Where are you coming from in Moldova? Yalovin. Huh? In Yalovin. Yalovin, yeah. That's outside. Yeah. Outside, a town outside Kishinev. But you live there and travel to school every day? Yeah. Good. What will you be when you are finished with the school? Hva vil du gjøre når du ferdig med skolen her? I want to become a successful person. What? A successful person? Yeah. Good. Jeg vil bli en successful person. Yeah, that's so good. What is successful person for you? What does mean for you? Lavinia. Have you think? A Christian person. Hmm? Good. So what do you say? Christian person. Hmm? Yeah, a Christian person. Yeah. What do you like to do as a profession? Hva vil du gjøre som I ditt yrke? You want to become a doctor? Or I don't know. A nurse? You don't know? No. Hun vet ikke det ennå, altså. Men hun vil i hvert fall bli en suksessfull person. Det bra. Hva vinner jeg? And here we have with us Jura. Yes. Hello, Jura. Hello. So, how old are you? Hvor gammel du, Jura? 15. Jeg 15 år. So, have you attended Bethany or Elim school the whole life? Yes. Har du gått på Elim skolen hele livet? Yes, but the Elim school is the best school I study. Yeah, Elim skolen den beste skolen jeg har gått på. But that's the only one. Have you only... No, I have, you have another school. Du har vært på en annen skole også, ja. So, how long have you been in Elim school? Hvor lenge har du gått på Elim skolen? In Elim school 5 years. Ja, men du har vært på Elim skolen 5 år. What was the reason you come to Elim school? Hva var grunnen for at du begynte på Elim skolen? You didn't like the other school you went to? No. The person say me about the school and I going in the school and try and yeah, det var en annen person som anbefalt denne skolen for meg, og derfor meldte jeg meg der.
Super. What you want to become when you grow up? A programmist. Programmist. Programmist also. Her det en som også vil bli dataprogrammerer. Super. Okay. And then we have Miroslav with us. Yes, welcome Miroslav. Good evening. God kveld. How old are you? I'm 16. Jeg 16 år gammel. Have you been at Alien School your whole life? No, I've learned in another school. Ja, jeg har ikke gått på Alien skolen hele tiden. Jeg gikk også på en annen skole. Aha. And I didn't like that school and my parents thought that it would be better for me to learn in Illinois. Ja, og den skolen likte jeg ikke. Og foreldrene mine sa at det bedre for deg å gå på da Elim-skolen. Amen. Yes. So, do you believe in Jesus Christ? Yes, I do. Ja, tror du på Jesus Kristus? Ja, det gjør jeg. Have you always been a Christian? Har du alltid vært en kristen? My parents were Christians. And ja, mine foreldre var kristne. And I didn't believe in God for some years. Jeg trodde ikke på Gud I noen år. But when I moved in Illinois. Ja, men når jeg begynte på Elim-skolen. I learned very much new things about Jesus. Der lærte jeg så mange nye ting om Jesus. And my parents also give me a better information about Jesus. Og så ga foreldrene mine meg også en bedre informasjon om Jesus. And since 3rd February, I decided to baptize. Ja, og den 3. februar I år så tok jeg en beslutning om å bli døpt. And since February, I believe in God. Ja, og siden februar så tror jeg på Jesus. Fantastic. So what do you want to become? Hva ønsker du å bli når du blir stor, holdt jeg på å si? I really like the acting. Being an actor. Okay. Jeg ønsker å være en skuespiller. Yeah. Okay, that's great. Amen. So you like now that you have vacation? Summer vacation, dere liker det at dere har summer holiday? Yes. Yeah, good. Okay. Thank you for coming here. You need a roses. Hallelujah. Oh. Hi. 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 De var jo sammenbundet. Vær så god. Please. Og her var det noen som var liksom be careful, man. Vær så god. Amen. Gi dem en herlig klapp. Amen. Nå ikke jeg akkurat noen gartner, kan du si. Jeg ikke noen blomsterole, for å si det sånn. Selv om jeg har vært liksom anleggskartner en gang I tiden. Yes. Ok, men da skal vi få et innslag her. Da det den store dagen, skoleavslutningsdagen her nede. I Moldova for Elim High School og hvert år deles det ut en pris til den eleven som får gratis skolegang et helt år og I dag det nemlig Ralene Mirela som får den bli med opp, så har vi nærmere prat med henne
Ja, da står jeg her sammen med Mirella, som har vunnet denne prisen, som er en pris for en god elev, for en god menighetstjener og for en god samfunnsborger. Så det er flere ting den inkluderer. And Mirella, congratulations with the prize. Thanks very much. Did you expect to get it? Oh, no, no. No. You feel lucky? Yes. I want to ask you, what does the prize include? The certificate includes education, food, books, location-based place. Yeah. So many stuff. Can everybody get one? Or? Oh yes, if study, love and serve. But only one get one each year. Yeah, thanks. Which grade are you going in? 11th class. So you have 1 year left then? Yes, yes. And that 1 year is going to be free. Yeah. Well, Mirella, congratulations. Thanks very much. Ja, det er jo fantastisk å være med på dette her for meg, som da hatet skolen fra barnsbena, fordi jeg var kjeivent. Mitt første skolebilde, så satt jeg med pennen sånn, og så sa frøkena, vent et øyeblikk, sa hun til fotografen. Og så kom hun fram til den lille Jan, og så tok av penna der, og så puttet han i høyre hånd, og så sa han, nå kan du ta skolebildet. Og så etterpå ble jeg og en annen som heter Arne, vi ble sendt til skolepsykologen, hvor vi måtte da hinke med høyre bein, og hinke med å skrive med høyre, og sånn. Og så sendte du meg inn til en da sosionom, svær, feit kjæring, med hornbriller, og hun satt der med stoppeklokke foran meg, og så skulle jeg lese. Og det eneste jeg visste om stoppeklokka, det var 60 meter. Så når hun klikket ned, så jeg... Og da fikk jeg et stempel at han, Jan, han er evneveik, sikkert. Så da ble jeg en opprører, ikke sant, som hatet da skolen. Så derfor har ikke jeg noen utdannelse, for jeg tenkte på det. Jeg stod delt ut disse medaljokkene her i dag og vittnesbyrda, så tenkte jeg, tenk om jeg hadde hatt muligheten til å gå på en sånn skole. Jeg vet ikke hva jeg hadde blitt det da, kanskje professor eller et eller annet. Men så i stedet for da å få en utdannelse, får jeg være med å utdanne andre folk. Og jeg er så glad for det at på Elim-skolen så holder de ikke på med sånn tull, vet du. Ikke sant? Og skal folk til å skrive med høyre. Nei, her kan de både skrive med høyre og venstre og hva som er. Amen. Og med meg her i studio her, så har jeg tre herlige jenter. Jeg har Patricia, Mirilla og Valeria. Yes. So we start with you. Valeria, how old are you? Hvor gammel er du? I'm 17 years old. Yeah, jeg er 17 år gammel, ja. Have you always attend Elim school? Har du alltid gått på Elim skolen? No, from till 7th grade I was in another school. Nei, fra jeg gikk til 7. klasse så var jeg i en annen skole. So what is the difference between the other school and Elim? Hva er forskjellen da på den skolen du gikk på før og Elim skolen nå? It is a big difference. Ja, det er en stor forskjell. I found a lot of new values. Her fikk jeg en masse nye verdier. I understand that in my life I need to follow God. Og jeg forstod det at jeg måtte følge Gud i mitt liv. Amen. Hallelujah. So you received Jesus as your Savior and Lord here? Yes. Så du tok imot Jesus Kristus som din Herre og frelse. Okay. So, how did that happen? Hvordan skjedde det? How did that happen? So, I'm from not a Christian family. Jeg kommer fra en ikke-kristen familie. So, in this
In that school I understand how to follow God and Men i denne skolen så lærte jeg hvordan jeg skulle følge Gud. And who I need to follow. Og hvem jeg da må følge. So what are you like the best in the school? Hva liker du best på skolen? Valerie. I love biology. Okay, du jeg elsker biologi. Okay. Yes. So what is your plan for the future? Hva dine planer for fremtiden da? I want to become a lawyer, and okay. through this, I want to glorify the Lord. Ja, jeg ønsker å da bli advokat, og gjennom det ønsker jeg å ære Gud. Good. Amen. And here we have then Melira, right? Melira. Nobody in Norway have that name. Ingen heter det i Norge, Melira, but it's a nice name. Thanks. Men det et skjønt navn. So you got this prize here today, the best prize in the whole school. Among 450 students was you the best. Jeg sier, hun fikk prisen her i dag. Med 450 elever så var hun den beste. What did you do? to get that prize. Hva har du gjort da, Mirilla, for å få den prisen? You just work hard? I don't understand the... Okay. The you have work hard to have this prize? Yeah, good. And you didn't expect it, that you should have it, right? Yeah. Okay, so what do you like best with the school? I like the math. Okay, du liker matte, sier da. So what will you become? What is your plan? Hva dine planer? I want to be an engineer, interior designer. Ingeniør? Yeah. Yeah, hun ønsker å bli da ingeniør. What kind of engineer? An interior designer. Oh, hun ønsker å bli en interiør designer. Yeah. Well, that's good. Thanks. Amen. Thanks. And here we have then Patricia. Yeah, vi har her Patricia, how old are you, Patricia? Hvor gammel du? I am 18 years old. Du jeg 18 år gammel. Okay. So, how long have you been to ALM school? Hvor lang tid har du vært på ALM school? I had 2 years in this school. Jeg har vært her 2 år på denne skolen. Was you a Christian when you come to the school? Var du en kristen da du begynte på skolen? Nei. I was an atheist. Nei, jeg var en atheist. Okay. Yes. And then you start in a Christian school. How can that happen? Jeg sier, du var en atheist, og så begynte du på en kristen skole. Hvordan kunne det gå an? It was the plan of God. Jo, for det var Guds plan. Yeah, good. So then you started. 1 year ago. Yeah, for 1 year siden. Mm-hmm. What happened? My friend will pray for me. Yeah, en av mine venner ba for meg. And I will find the God. Yeah, og så fant jeg Gud. Yes. You invited Jesus into your life. Yeah. And your parents is atheist. Dine foreldre ateister? Yes. Ja, det de. So what did they say when you become a Christian? Hva sa dine foreldre da når du ble en kristen? Really, I don't know, but... Jeg vet faktisk ikke. But I will still pray. Men jeg ber. And I believe that God changed my life. Yeah. And... I trust in him, and I wish my parents
to be a Christian. Ja, jeg tror på Gud og jeg ber og jeg forventer at også mine foreldre blir kristne. That's a good attitude. So what do you like best with the school here? Hva liker du best? Biology. Biologi, yeah. And what are on your heart to become? I want to become a doctor. Ja, og jeg ønsker å bli en doktor når jeg blir ferdig. Amen, good. I disse her, en herlig, herlig klapp her. Amen, skal vi se. You need our roses. Thank you. Please, Patricia. Hallelujah. And to Mirilla, please. And to Valeria, please. God bless you. Give them a great, great clap. Da skal vi til kolsenteret. Hans Jakob, hva skjer hos deg? Da vi tilbake her i Moldovas hovedstad, Kishinev, og studioet vårt her. Tusen, tusen takk for det at dere står med. Dere som har gitt før, og dere som gir nå, er partnere med Visjon Norge i den store Visjon Norge-familien som forvandler liv rundt omkring, både i Norge og i da Moldova, Albania og ellers hvor vi virker hen. Med meg her i studio så har jeg da pastor Dorus Dei, og jeg har med meg Kristina. Hjertelig velkommen, Kristina, til Studio Direct. Velkommen skal du være til Studio Direkte. It's my pleasure to be here. Ja, det er en ære å være her. Ja, you get the special key to today when we had the celebration her. Vi ser det at du fikk nøkkelen her i dag, da vi hadde feiringen her som en avgangsklasse. So, what is the reason that she got the key, Doru? Hva var grunnen til at hun, Kristina, fikk denne nøkkelen? This graduate, she is not our student anymore. She is the graduate. Hun er jo da uteksaminert nå, hun er jo ikke lenger vår student. She does excellent with academics. Hun gjorde det excellent med det akademiske. The most committed to volunteer and serve others. Og hun var den eleven som har vært mest overgitt da til å tjene frivillig og andre. And she was voted by her colleagues the best friend, most friendly. Og hun ble også kåret da av sine kollegaer til den mest vennlige av dem. She was voted by all the faculty members, all the teachers. Og hun ble også da stemt inn av alle lærerne på fakultetet vårt. The most respectful student to the professors. Og har vært den mest respektable personen, eleven omfor da læreren. She qualified for the title of leader of graduates. Så hun kvalifiserte til å være leder for de som ble uteksaminert. We emphasize these values and Christian principles. Fordi at vi er opptatt av å sette pris på kristne prinsipper og holdninger i tillegg til det akademiske. So I'm very proud of Christina. Så jeg er veldig stolt av Christina. Ja, yes, Christina, have you always attended the Elim school since you was a little girl? Har du gått på Elim skolen siden du var en liten jente? No, I came here in the 10th grade. Nei, jeg kom her i 10. klasse. Uh-huh. But I wanted to come here from the fifth grade. Men jeg ønsket å komme her egentlig fra 5. klasse. Why? Hvorfor det? Because I knew a teacher from here. Fordi jeg kjente en lærer som underviste her på Elim skolen. And she told me a lot. Og hun fortalte meg mye om skolen her. And I was really excited. Og jeg ble så begeistret for det. Yes, was you a Christian when you come to the school here? Var du en kristen da du begynte på skolen her? No, I wasn't a Christian. I was orthodox. Nei, jeg var ikke kristen, men jeg var ortodox. But I didn't have a relationship with Jesus. Men jeg hadde ikke noe personlig forhold til Jesus.
But okay. Here I had an opportunity to meet him. Men här på skolan så hade jag en möjlighet då till att möta han personligen. And at first it was hard with my family. Först till början med så var det tufft med familjen min och jag blev inte en kristen, troende. And my father didn't accept it. Och min far han ville inte acceptera det. But because God is good. Men för att Gud är god. After a while they accepted me. Men efter vart så godtog de mig. Ja. Yes, and New Elim had a great impact on me. Och Elimskolan hade en väldigt stor inflytelse på mitt liv. Because they were so lovely and cheerfully. För de var så älskvärdiga och så goda mot mig. And I just learned a lot from them. Och jag har lärt så mycket från dem. Okay, so now what are you planning to do? Så vad planlägger du nu att göra? So my main goal is. Så mitt huvudmål i livet är. Is to serve people. Det är att betjäna människor. I don't know exactly the area or the domain. Jag vet inte akkurat i vilket område det blir. But I know that God is taking care of it. Men jag vet att Gud tar hand om det. Good. And Doru, you have already decided that she have to start to work here. Yes. Och Doru, du har allerede tagit en beslutning att hon må börja arbeta här. We always encourage the good heart students. Vi alltid inspirera och uppmuntra de studenter som har ett gott hjärta. While they continue their further education at the university. När de fortsätter sin utbildning på universitetet. To take a job with us and mix the university education and the practical work. Ja, och att de kan gå på universitet och ha praktisk arbete här hos oss. Because we believe in discipleship, Jesus idea of training. Ja, för att vi tror på Jesus och discipleskap, träning. Det är det vi tror på. She's already a great disciple. Och hon, Kristina, allerede en stor disciple. We always open doors for such people. Och vi öppnar alltid dörrarna våra för såna folk. Amen. So congratulations. Thank you. I know you will just have vacation for a while. Jag ser att nu vill du ha ferie för en stund. No, she is a hard worker. She will. Nej, hon vill inte. How many services are we going to serve on Sunday? Hur många gudstjänster ska du vara på nu kommande söndag? I don't know, 3 or 2 or 3. Ja, she serves 2-3 services every Sunday here. Ja, kanske 2 eller 3. Gudstjänst som hon är här och är med och betjänar folk. Yeah, very hard working guy. Good. Amen. Thank you so much and God bless you. Då ska vi få ett inslag här och det är bland de fattigaste i Moldova har barna nog med att tackla livet. Egna drömmar för framtiden, det är det vanskligt att tänka på. Se på detta. Vi ska besöka två familjer där bägge kvinnor är förlatt av sina män. Två familjer där barna må vara den starke. Adriana är bara 9 år men helt alene hemma. I Moldova har mannen en beskyttande roll. Här är ingen man som vakter. Adriana passar huset medan modern Galina försöker att finna hjälp. Hon blir hårt slått och har tagit med de minste till byn. Den unge jenta är modig. Hon försöker hålla orden i hemmet som husar hennes 3 sösken och nyfödda niese, totalt 6 stycken i antal. Huset är nedslitt både inne och ute. Konstruktionen röper husets ålder. Detta är inte murstein, men komprimerat och pressat avföring och planter lagt i former. Vinduerna blev bytte någon år tillbaka, men de är inte goda längre. När regnvannet kommer överflommas gårdsplatsen.
Kjøkkenet ute, og Adriana passer på. Adriana klarer ikke komme på noen fremtidsdrømmer. Hennes drøm at noen vil hjelpe, slik at moren blir glad. En kjøretur unna. Veien helt ny, men mangler drenering og allerede ødelagt. Alexandro mannen i huset, men bare 12 år. Det han som må jobbe i hagen. Mamma Raisa på 48 ble forlatt av hans far, som giftet seg på nytt i en annen landsby. Ingen hjelp eller penger sender han. Kvinnen har smerter etter å ha skadet ribbein i et fall, men klarer å vaske opp. Raisa fortvilet. Alexandro har 3 eldre søstre som flyttet ut. Jentene hjelper innimellom med penger til husleie, for Raisa, som tar strøjobber, får kun betaling i mat. Et dokument påkrevd for å få hjelp fra staten. Dokumentet klart, men Raisa har ikke penger til å hente det. Huset fra tidlig 1900-tallet og i dårlig stand. Veggene skadet av vann og råte, men mest av alt frykter Raisa at taket skal rase. Dette nemlig soveplassen til Alexandri og henne når husverten hjemme. Alexandri jobber i hagen. Han må være den sterke. Han har ingen egne drømmer for fremtiden. Etter lang nøling kommer omsider et svar. Alexandro ønsker hjelp til mor og kanskje en sykkel. To familier, to barn og samme drøm. Alexandro og Adriana drømmer begge om hjelp, og selv må de hjelpe så godt de kan. Yes, her har du mange historier. Moldova fortsatt Europas fattigste land, sammen med Albania. Men Albania har den fordelen at det ligger nær til Italia, og grenser også til Hellas. Mens Moldova inneklemt med Ukraina og da Romania. Med meg her i studio i kveld så har jeg da pastor Viktor Koliak. Welcome. Thank you. To Kishinev, Viktor. Velkommen skal du være til Kishinev. Yes, how have your day been today? Hva har din dag bestått av så langt? Every day is the same. Busy, busy, busy. Hver dag så vi opptatt, opptatt, opptatt. Yeah, a lot of work to do. Mye arbeid å gjøre. Especially now on the summertime. Særlig nå på sommerstid. Yeah, we have longer days and we can do much more than wintertime. Og vi har lysere dager også her, og vi kan gjøre mer enn vi gjør på vinterstid. Yeah, today was the last day of the school in Moldova. I dag så har det vært feiring av den siste skoledagen før sommerferien her i hele Moldova. And I visit our school in Sărata Galbenă. Og jeg besøkte vår skole, eller skolen som vi arbeider sammen i Sărata Galbenă. Because we have a lot of kids who attend our church, who attend the feeding program. Fordi at der det jo mange barn som kommer på SFO etter skolen og med i vårt matprogram og skoleprogram. And it was nice to be there, to encourage kids, to see them, you know. Det var fint å være der og inspirere dem og oppmuntre dem. And then I visit different classes, talk to the teachers. Og så snakket jeg med forskjellige lærere der. And tomorrow is the special day in Sărata Galbenă school. Og i morgen så en spesiell dag i Sărata Galbenă school. It will celebrate 50th anniversary of the school building. Ja, og da skal man feire 50 år når det gjelder skolebygningen. Yeah, good. Well, we was planning to do something tomorrow because of the need. That they call you. Altså, vi var planla å gjøre noe spesielt i morgen. Can you tell what? Yeah. So, fortell hva. The director of the internat school contact me. Ja, direktøren på det statlige handicap-senter hjemme
Da kontaktet meg. And you know what, we already took many kids from that handicapped school to our center. Og han vet jo det at vi har tatt imot mange handicappede barn til vårt senter. And he said, Victor, I can't find a place for 5 kids now, so can you help us? Jeg kan ikke finne noe plass for 5 barn nå. Kan du hjelpe oss? And I said, listen, we don't have room. We have 13 kids, but this is maximum. We can't help you, you know. How many? 13. Ja. Vi kan ikke hjelpe dere, for at vi har 13 barn, og det er maksimalt av det vi kan ta imot. And today we have 3 handicapped boys who stay in the elderly home. Og nå har vi 3 også handicapped gutter som må være da på gamlehjemmet. But he said, Victor, I can't really find the place. Please, please, and please, you know. Victor, kan ikke du hjelpe meg? For jeg kan ikke finne noen plass til disse barna. And then I thought, okay, maybe we can put somewhere the 2-floor beds in the rooms and receive them. Ja, kanskje vi kan ta og putte inn køysenger der, og plassere dem der. And then a few days ago, I contacted him and I said, okay, we will take them. Ja, og for noen dager siden så kontaktet han og sa, okay, vi kan ta imot dem der. I start to ask about their health conditions, how do they feel it, you know? Ja, og jeg spurte da om helsetilstanden dem, så hvordan de følte seg. And he said, Victor, yeah, this is the big problem, but I have to say you. Ja, dette et stort problem, men jeg må fortelle det. He said they have a very bad epilepsy. Og disse har da foruten handicap, de også veldig plaget med epilepsi. And I know you will hurt those boys and girls in the rooms where they will stay, because it can happen during the day or night time. Ja, og de kan få sånne epileptiske anfall på dagtid eller kvelden, og det vil jo på en måte skade de andre barna der. And then we decide so we can send them now after the school year, like tomorrow or Monday, we can send them to hospital. Men så beslutter vi da at vi kan sende dem da til sykehuset. So they can find the right medicine for their condition. Så de kan få den rette medisinen som de trenger. If we had extra rooms now, we will take them how they are, you know. Ja, hadde vi hatt extra rom nå, så ville vi tatt dem sånn som de er. But because of the situation, it's much better to treat them now and then take it to us. Men på grunn av situasjonen, nå så er det bedre at vi tar dem senere. You know, Jan, this is the people, you know, and you never know what can happen and what is inside in those people, you know. Disse folka vet ikke hva som på innsiden og hva som da kan skje med dem. You know, you can't arrange everything. Du kan ikke arrangere alle ting. Especially with the handicapped people, you know. Og særlig da ikke med handicappede. I know in these years we are having the handicap center. Jeg vet at den tiden som vi har hatt handicap center. There is 2 kind of handicapped boys and girls. Så er det 2 typer handicappede gutter og jenter. And this is a big difference. Og dette er en stor forskjell. If you are physically handicapped or mentally handicapped, hvis du er fysisk handicap eller mentalt handicap. You know, and if you mix them together, you just kill those physically handicapped. Ja, og hvis du da blander dem sammen, så vil du jo da mer eller mindre drepe dem fysisk. I hope when we will finish our project, the new handicap center. Og jeg håper det at når vi får gjort ferdig det nye handicap centeret som vi jobber med nå. We will have much more possibilities to help such kids. Så vil vi ha mye større muligheter for å hjelpe sånne barn. And yeah, maybe we'll have also some rooms for the mentally handicapped boys and girls. Ja, og kanskje vi også vil ha noen rom for de som er mentalt handicapped. Because we have this category of the young people a lot in our country. For at vi har mange sånne tilfeller i vårt land. Good. Da skal vi kjøre et klipp, og så skal vi vise disse 5 barna som skal flyttes da til statlige, fra det statlige handicap-settet. Det er jo sånn at når barna da er 18 år, så blir de automatisk kastet ut. Og hvis de ikke har noen familie eller noen som tar seg av dem, så blir de flyttet rett og slett til mentalt sykehus. Og det er veldig, det er så uverdig. Og vi er så takknemlige at vi kan jobbe sammen med Victor Koliak her i også de prosjektene der, og bare
ta seg av de som ingen bryr seg om, som ikke har noen verdi I dette samfunnet. Se på dette her. Ivan trives på Sarepta, handicap-senteret I Sarata Galbena. Han ble lam etter en bilulykke som 36-åring, og mistet dermed sin kone som forlot han. Sarepta ble hans nye hjem, og han elsker det. Kaninen Viktor Koliak gav han for et år siden har blitt til fler, mange fler. Ivan elsker å stelle kaninene og de andre dyrene her på Sarepta I Sarata Galbena. I et statlig barnehjem og spesialskole I Hinchest, noen mil unna, sitter ungdommene Christian, Gabriella, Roman, Ruslan og Dimitri. Tenåringene har dette til felles. De alle foreldreløse, og de alle handikappede, fysisk eller mentalt. De siste 57 årene har dette statlige barnehjemmet vært deres hjem. Her tilbringes hele dagen og natten. Rullestolen I hålen røper om spesialskolen, og Vasili, som direktør på andre året, innrømmer at forholdene så som så. Bygget fra 1961, og ingen oppgraderinger gjort siden. Tilstanden dårlig. Det ujevne gulvet I matsalen I bygget ved siden av gjør det vanskelig for rullestoler å manøvreres. Tidligere rommet barnehjemmet 300 barn. Nå det kun 25 igjen. Myndighetene ønsker å stenge dette stedet og har derfor ikke investert I renovering eller vedlikehold. Ungdommene Christian, Gabriella, Roman, Ruslan og Dimitri fem av seks handikappede på dette barnehjemmet. De har vært her lenge. Ruslan kom hit som seksåring og nå blitt 13. Han lam på venstre side. Hans lammelse delvis, og han kan derfor gå. Hvorfor han ble lam, vet ingen. Moren var alkoholiker og kunne ikke passe på. En sosialarbeider bringte han hit for 7 år siden. Roman lam I beina og I høyre armen, men klarer å slepe seg fremover. Roman ble født I Russland og overført til Moldova. Han har vært her siden han var 8. Nå han blitt 13. Christian 14 år og har tilbrakt de siste 5 her. Han den eneste som fysisk frisk, men han sliter med mentale problemer. Christian har en far som lever, men har aldri sett han. Søsteren Luba på 13 bor også her, men hun skal snart forflyttes til andre slektninger. Gabriella delvis lam I høyre fot og lider av rakitt. Tilstanden skyldes langvarig mangel på vitamin D og forårsaker hjulbenhet og hevelser av bein, håndledd og ankler. Gabriella har vært her I 6 av sine 13 år. Dimitri vanskelig for å snakke. Han klarer å løfte armene, men lam fra livet og ned og avhengig av rullestol. Dimitri vet ikke om et annet liv. Han ble født slik for 13 år siden. I 6 år har dette statlige hjemmet vært hans tilholdssted. Ingen trygge personer omgir han. Han har en bror, men som adoptert bort. I Moldova blir ungdommer kastet ut av statlige barnehjem ved fylte 18 år. Nå forsøker myndighetene å senke denne grensen til 16. Dette trenger ikke disse ungdommene lenger bekymre seg om.
Christian, Gabriella, Roman, Ruslan og Dimitri har alle fått plass på Sarepta, handicap-senteret i Saratagalbena. Dette er deres redning. De har allerede vært på besøk og fått et glimt av deres nye liv. De gleder seg og kan ikke vente. Dette blir en bedre fremtid. Ivan viser oss kaninungene. De er bare 4, 6 og 8 dager gamle. Her har alle det godt. Utbyggingen av eldrehjemmet og handicaphjemmet har startet, og flere vil få muligheter som han. Ivan ser frem til de nye ungdommers ankomst, og tror de vil ta del i Sareptas gleder. Oi, det er utrolig sterkt å sitte her og bare se på dette. Yes, Victor, it's very strong to see these helpless children that nobody cares about. You know, det er tøft å se på disse barna som ingen bryr seg om. You know, for us it's hard to see. For oss er det hardt å se på. But we can't imagine what do they feel when they feel rejected, you know. Men vi kan ikke føle hvordan de føler det når de blir da totalt forkastet. You know, just because they're handicapped, their parents reject them. Fordi at de er handicappede, så har foreldre bare forkastet dem. And now the state is saying, okay, sorry, we can't help you anymore. Og nå sier staten og dette barnehjemmet, at vi kan ikke hjelpe dere mer. And this is what we see many times. The church is like a last hope for such people. Ja, og det vi ser her i Moldova, det er jo det at kirken, menigheten, det er det siste håpet for disse personene. Yeah, this category of the young handicapped people, they have a special place in my heart, yeah. Og det er klart, disse handicappede barna, de har en spesiell plass i mitt hjerte. I learn a lot from their attitude and relationship between them. Jeg har lært veldig mye av deres holdninger og deres forhold seg imellom. You know, they respect one another one. De respekterer hverandre. You know, I never heard so they will steal something one from another one. Jeg har aldri hørt at de stjæler noe fra hverandre. You know, we have this in the elderly home, but we don't have in handicap center. Vi har tilfeller på gamlehjem at det skjer, men ikke på handicap center. You know, I think the handicapped people, they are most precious people. You know, they have such nice attitude one to another one. Ja, og jeg bare opplever at disse handicappede, de har en sånn fantastisk holdning da, til hverandre. So, and they love Jesus so much. Og de elsker Jesus så høyt. You know, tonight I visit the prayer service in Saratagalbena. I kveld så var jeg på bønnemøte i Saratagalbena. And I saw the handicapped boys, they came on the wheelchairs to the prayer service. Og jeg you know? Så at de kom fra handicap-senteret der, til bønnemøte. You know, nobody force them or push them. You have to be, but they come Nei, by their own desire. Ingen sa at dere må komme på bønnemøte, eller på en måte tvang dem til det. Nei, de kom. De you know, frivillige. This is the people that really understand what Jesus did in their life. Ja, de er virkelig noen som skjønner hva Jesus har gjort i deres so, liv. I am so happy what we can serve such people. Og jeg er så takknemlig til Herren at vi kan betjene sånne mennesker. And when you receive thank you from such people, this is like a paradise for you, you know? Ja, og når du får da denne takken og takknemligheten fra disse barna, så er det som et paradis for deg. Halleluja. That's great. Okay, so... And they have already visits
Sarepta. Yes, they visit. Disse barna allerede besøkt Sarepta. Yeah, they visit our handicap center. De har besøkt handicap centret. They recognize some of the boys and girls who grew up together with them. Ja, og de gjenkjenner noen av disse som de har vokst opp sammen yeah, med. They are really upset now because they can't move now. Og de lei seg nå for at de ikke kan flytte med en gang. But we talked to them and gave them hope. What, anyway you will come, but little bit later. Men vi snakket med dem I dag, og de sa, uansett så vil dere komme senere. You know, in my family, one of my brother had this sickness, epilepsy. Du vet, en I min familie, en av mine brødre hadde denne sykdommen, epilepsi. And I know how hard is this. Og jeg vet hvor hardt dette When we had only one person in our house. Og jeg visste, home. Når vi bare hadde en person som hadde But den sykdommen But all these kids, they have this problem. Og alle disse barna har dette problemet. And I hope Jesus will help us so they can recover, they can get the right treatment. Ja, jeg håper at de kan få den rette behandlingen så, og at Jesus kan berøre dem og helbrede dem. And we also have faith so God can heal them too. Og vi har også tro så at Gud også kan helbrede dem. So they can be like others and they can rejoice together living in the handicap center ja, Sarepta. Så de kan glede seg over å bo der I Sarepta. Thank you so much. Thank you, Brother Jan, for your heart for such people. Well, takk skal du ha for at du har et hjerte for disse barna. Well, we are so privileged to work together with you and your team, Victor. Jeg sier at, vel, vi så privilegierte for at vi kan arbeide da sammen med Victor og teamet hans, folk som virkelig gjør forskjell I menneskers liv. So thank you so much, thank Victor. You. Da skal vi gå en tur til da Hans Jakob tilbake I Drammen. Vi skal bevege oss 300 mil nordvest over til verdens ende, og det da Drammen. Hans Jakob, hva skjer der? Ja, det jo rystende, selvfølgelig. Det jo så mange rystende historier her, og det som herlig, det det at du I den store visjonen Norge-familien med å gjøre også forskjellen her gjennom det arbeid vi gjør sammen med Doru, Sidney og pastor Victor Kolak. Med meg her I studio I kveld så jeg også min kjære kone Inge med, og min datter da Deborah som med. Det herlig å ha med familien også når du ute og reiser. Ja, velkommen skal dere være. Studio direkte, Deborah. Var det gøy å være med på skoleavslutningen her I dag? Ja. Ja. Hva synes du var fint her I dag? Alt, ja. Den kanskje litt annerledes enn skoleavslutningen I Norge, enn det, synes du? Ja. Mm. I Norge får du ikke medaljer. Nei. Men det får du her, ja. Som pappa har delt ut. Kjempebra at dere kunne være med, Inger. Ja, for du har ikke vært med på en skoleavslutning her før, Inger. Nei, det har jeg ikke. Det var helt fantastisk. Ja, det bare helt utrolig å se, ikke sant? Det jo altså, hvordan de lærer respekt, ære. De ærer hverandre, elevene blir æret. Hvilket forhold, man hører jo det igjen, ikke sant? Det en spesiell skole. Det jo høyt utdannet lærere, men de har kristne verdier, og de, ikke sant, at de snakker pent om hverandre, til hverandre. At det holdninger som bare gjennomsyr, gode holdninger som gjennomsyr alt da, og det så du I dag, og det var bare så fantastisk. Ja, så jeg bare tenker, wow, vi har mye å lære, tenker jeg da. Ja. Altså, at det fortsatt holdninger, tenker da, på Norge, ikke sant, hvor man bare, alt greit, man snakker liksom dårlig til hverandre, det så mye dårlige, dessverre. Mm. Men det var så fantastisk å se. Det var ikke sant, det var veldig fint. Bra. Har du opplevd noe annet her mens vi har vært her?
sikkert. Sikkert? Det er jo ganske sterke inntrykk, så det er ikke så lett. For kanskje, du bor jo bare, jo ikke 12 nå. Nei. Det er jo tøft sikkert å se disse tingene og bare det å få være med, men jeg nok sikker på at du stolt av hva pappaen din gjør for noe her nede. Ja. Mm. Det tror jeg. Det bra. Ja, men, men at det er mange sterke inntrykk, det jo ikke tvil om, sånn som dette her, ikke sant? Mm. Altså, hvor vondt det men hvor godt det tross alt da, oppi det vonde, at det håp om at de kan få hjelp. Det forskjell. Mm. At man kan gjøre en forskjell. Det? Bra, altså. Og tusen takk at du ble med det, Bora. Det pappa veldig stolt av, for å si det sånn. Ja. Yes, så for det jo viktig også, mener jeg, at at man får del i det som skjer her. Og vi jo opptatt av det, Inger, at barna våre skal forstå hva vi holder på med. Amen. Ja, du vet, det jo det man gjør hele tiden, og altså, vi holder på, det jo det vi gjør hele tiden, men noen ganger så kan det jo fort bli til at det bare at ikke alltid man gjør skitt i hverdagen, da. Mm. Og så blir man ikke så involvert, så jeg tror jo det, er ikke det litt sånn spesielt, Bora, å være med ned og se, selv om vi vet at når du i Moldova, så jo, så ser vi det jo på TV og sånn. Ja. Men det litt annerledes å være med ned likevel, det ikke det? Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Ja. Amen. Ja, kjempebra at dere med og holder pappa i hånda her. Kjempebra. Da skal vi få et innslag, Vin. Dear Vision Norge family, we are going to visit a lonely mother with 5 little children. The youngest needs a surgery and she is going to take him to the hospital on Monday. Thank you for helping us to help them and to bless them in order to give them a little joy for Christmas season. May God bless you, Vision Norge family. Ja, det nok å ta tak i her i Moldova, og selvfølgelig, vi deler ut familiepakker hele året, ikke bare til jul, men hele året, som du ser. Vi har samsending her nå med oss Visjon Sverige, vet du, for det vi opptatt av nå Europa med de gode nyhetene. Og med meg her så programleder i vårt studio i Stockholm, da Cathy. Velkommen skal du være, Cathy. Takk, snälla. Ja. Takk. Ja, vad har du upplevt idag? Idag, ja. Alltså det var ju fullt späckade dagar liksom, med mycket känslor och mycket
saker och ting som man får uppleva alla dagar liksom, och mycket arbete som ni gör och förvandla. Men just idag så besökte vi en flicka som inte kunde ta examen, som inte kunde vara på plats här idag då, för att hon har fått tuberkulos. Och hon, den här flickan hade fått tag i hand, hennes föräldrar hade separerat, så hon har varit den som har fått tag i hand om båda sina två syskon. Och hon var bara 17 år idag. Sen blev det för hårt för henne med allt plugg och allt jobb och allt, så hon fick en tuberkulos. Så vi fick besöka henne och det tyckte jag verkligen berörde mig, för hon var så fin. Som tro på Jesus, gråt när hon pratade om Jesus. Det var speciellt. Ja, och det är ju en stor sjukdom som har utbrett här, tuberkulos. Och vi är glada för det att vi också då har fått byggt ett ettvärdighet för tuberkulos uppe i byen Belt. Sammen med då Caroline Stiftelsen i Larvik, som vi hade ju inslag för. Ett ettvärdscenter. Så det är svårt. Ja, vad var intryck av det när du var med här på skolavslutning idag? Ja, det var mycket glädje, men samtidigt så märker man också den här en hederskultur som finns bland folket. Att hedra sina barn, att uppmuntra dem, att även för väl liksom uppförande, att du uppför dig bra, det fick man också liksom betyg för och medaljonger för och så mycket fint. Jag tror att det är något vi kan lära oss också liksom utav i Skandinavien, liksom att ha den här hederskulturen och hedra barnen på sånt fantastiskt sätt liksom. Och fint att se ditt faders hjärta också här på plats bland dem. Ja, det är klart att det är disciplin. Ikke sant? Det er kjærlighet og disiplin og orden og ikke noe tull. Mens i Sverige og i Norge så har vi jo mer eller mindre et anarki i skolen. Det er ikke, altså det er elevene som styrer skolen og ikke omvendt veldig mye. Så, og det tror vi jo på, at når man tar Jesus ut av skoleverket, og så tar man egentlig respekten for medmenneskelighet også ut av systemet. Precis. Og da får man ville, uregjelige barn. Så sant, Yes. Men det har vi tro på en forvandling på. Amen. Amen. Både i Sverige og i Norge og hele Skandinavien. Halleluja. Ja. Så bra. Ja, takk for det at du er med her og observerer, og for det er det vi ønsker. Vi ønsker at dette skal komme inn under huden på våre programledere. Hva er det vi har holdt på med nå i 20 år? Så det tar tid å forvandle et land, å forvandle enkeltpersoner, men det er håp, fordi troen hos disse menneskene er så sterke. Amen. Og hele den store Visjon Norge-familien, og etter hvert også den store Visjon Sverige-familien. For det at vi er som en familie. Da skal vi få litt musikk her før vi går videre. Takk for at du er med. Videre med over til Hans Jakob igjen. Til deg som har vært med før, og som er med også nå. Og du som er med her, du får jo navnet ditt da skrevet på den tavla. Og de henger både i studenthjemmet, på Elimskolen, det henger i handicapsenteret, og det henger da på gamlehjemmet. Og det jeg kan si, det er jo det at disse ber da for Visjon Norge-familien hver eneste dag. Og før vi hadde sending her nå, så går jo så det jomer i etasjen over her i forbønn. Og med meg her nå i kveld så har jeg da med Tom og Astrid Laurens. Velkommen skal dere være igjen. Mange takk. Det var viktig for oss å ha med dere nedover, Astrid, for du er jo da en av programlederne våre. Og da bør du ha første hans kjennskap til hva vi holder på med. Ved at du får det inn under huden. Ja. Så hvordan har dagen i dag vært? Jo,
vi är så eller jag är så full av intryck och så beveget och så upprört och så till och med förvirrat. Fordi är det hopp för Norge tänker jag. Är det hopp för Norge? Vi har förlatt Herren. Vi har förlatt disse verdiene som Jesus stod och står för. Och när jag var här på skolavslutningen så och så måste jag säga det samma som Cathy, ikke sant, den hederskulturen. Hvordan eleverna i alla forskjellige aldre elsket att vara sammen, hedret varandra, hedret sina lärare och hade den värdien om godhet, tale godhet till varandra och en hade till och med som mål som du intervjuet då att bli ett succéfullt människa och så spurte du vad betyder det att vara en kristen sa han gutten. Så du märker bara att blir ju så glad för allt som sker här och väldigt stolt av att få vara en del av Vision Norge-familjen som stöttar detta här. Men samtidigt så blir jag så lei mig för Norge som utan att blunka har bara kastat det ut som en unödvändighet. Och så är det en annan ting som grep mig väldigt här nu medan jag satt i studio. Det var Viktor Koliaks arbete i Sarata Galbena. Jag måste säga si att dessa 5-6 eller hur många det var psykisk och fysisk handikappade som väntar och väntar på att få plats. Och jag ser hur Viktor Koliaks hjärta brast och brister för dessa som ingen hjälp har. Jag syns det är fantastiskt Jan, att Vision Norge och du och Inger har knyttet det till människor med så stor integritet som Doros i dig och Viktor Koliak. Det har inte jag skönt för denna gången på denna måten. Så det är så många grunder till att jag är tacknämlig för att vara med. Men det har nog gjort störst intryck på mig att de hela tiden snackar om att saken handlar om att tjäna Gud och tjäna människor. Det är liksom inte sånt som i Norge, åh, vi vill tjäna Gud. Det är liksom den stora grejen. Men här är det helt tiden att tjäna Gud och tjäna människor. Och det ser du i praxis på en sån vidunderlig måte. Ja, amen. Det är sant. Ja, Tom. Ja. Som en god frikyrke man. Ja, en tørr lutheraner som du pleier å si. Nei, ja, ja. Vi elsket tørre lutheranere. Ja, og det vet jeg. Og det jeg ser er jo det at menighetsbyggingen her nede, den er helt fenomenal. Altså. Den trekker i alle retninger, og den bygger bare mot det kjærlige prinsippet som kristendommen egentlig er bygget på. Med hverandre og sammen med hverandre. Det er helt fenomenalt å se hvordan disse to pastorene og deres medarbeidere jobber som et team sammen for å nå disse målene med å hjelpe andre mennesker inn til Jesus. Jeg er helt imponert. Jeg må være helt ærlig og si at jeg er nesten litt sjokkert. Og vi gjør ikke dette i Norge. Vi har en helt annen kultur. Så vi har altså på disse dagene lært veldig mye om dette med menighetsbygging og dette med å behandle hverandre som mennesker og medmennesker og som kristne. Og jeg tenker også på en ting, Jan. Hvorfor er ikke VG her? Hvorfor er ikke det bladet Familien eller Norsk Ukeblad? Altså, dette er jo tidenes story, å se mennesker, og som Doris i deg sier, over 1000 mennesker som har gått ut av den skolen, med forvandlede liv, med ett eneste ønske, å tjene Jesus og tjene mennesker. Og alle disse historiene, det går på en måte, det dere gjør, og det du og Inge gjør, og den store Vision Norge-familien gjør, det er akkurat som det går Norge hus forbi, på en helt enestående måte. Men her blir du hedret og æret helt opp på toppnivå. Ja, det er jo, alt er jo bare Guds nåde, og som jeg alltid legger vekt på her, det er jo den store Vision Norge-familien. Ja. Jeg er glad for det at vi kan være da en kanal og stå sammen med Doru og Viktor og pinsebevegelsene her nede, for å gjøre det umulige
mulig å forandre og forvandle nasjon. Og det klart at nå ikke jeg så opptatt av hva VG mener, eller hva avisen Dagen mener, eller andre aviser opptatt av, for stort sett så jo journalister, det negative mennesker. Det altså, sant. De ute etter negative historier, og de elsker da skandaler. Og hvis det var noe positivt, så de ikke interessert i det. For det at det hele tiden kjøret med å ha dårlig da nyheter. Ja, jeg skjønner det. Og, men det klart, som jeg har sagt til mange pastorer også, i pinsebevegelsen og andre, så har jeg sagt, dere må dra til Moldova, så vil dere lære noen ting om noen prinsipper. Og det var jo det, var det som eksploderte i mitt hjerte når jeg for 20 år siden hørte hva som skjedde her. Og jeg kom da i kontakt med pastor Doru, hvor vi skulle begynne å bygge da denne barnelandsbyen, hvor det var 10 hus fra kommunisttida, ikke sant? De var jo helt falleferdige uten innlagt vann og strøm og sommerhus som var der. Og så sier han, ja, så sier jeg, skal du bygge en barnehjem her? Og da sier jo han, barnehjem? Nei, jeg har ikke noen tro på noen barnefabrikk. Fordi barn har rett til en far og mor. Ja. Og her får vi da 10 ektepar fra menigheten vår som går inn og adopterer inntil da 12 gatebarn. Ja. Og jeg leder som et eksempel ved at jeg bor i et av husene med mine egne barn, 4 barn, og så adopterer vi andre barn inn her. Og det klart det at for sånn, et barn har rett til en far og mor. Og da tenkte jeg, wow, den filosofien er jo helt opplagt, men jeg har aldri hørt det før. Og da gjennom dette her så har jo da 1000 blitt uteksaminert, gatebarn har blitt forvandlet da til fremtiden ledere, ikke sant? Og fått utdannelse og det hele. Og dette her er jo da noe som griper inn i hele samfunnet. Og skal vi få til en forvandling i et land som Moldova, så må vi få kristne inn i ledende stillinger. For det hjelper ikke med lovverket å forandre folk. For de kriminelle og korrupte, de ligger bare et hesthode foran alle andre. Jeg mener, det bare sånn det er. Ja. Så det hjertet som må forandre. Det verdiene, kan du si, som må forandres i et land. Og sånn er det jo med Norge også, at det hjelper ikke å innføre nye lover og paragrafer og hele pakka i Norge og tro at, liksom, at folk blir snille av lover og regler. Nei, det hjertene som må forandres. Og det er det som er så fantastisk her, at vi får lov til å være en del av dette her, som vi da har vært nå i 20 år før vi startet da Visjon Norge for over 16 år siden, det også. Halleluja. Og så er vi så takknemlige til dere, vet du. Og til hele Visjon Norge-familien som står med oss år etter år, måned etter måned. Tusen takk. Det rører hjertet mitt. Det som rører hjertet mitt var jo det at jeg hørte, og du spurte disse som var fremme, disse elevene fra skolen, hva de hadde som ønsker å bli, og hva slags tanker de hadde om fremtiden. Og de hadde alle sammen håp om fremtiden. Og når vi tenker oss om, vi som bor i Norge og Sverige, vi har jo som barn hatt drømmer, og vi har hatt liksom visjoner om hva vi skulle bli, og vi har hatt alle muligheter til å gjennomføre det uten særlig vanskelighet, mens her så må de faktisk ha bistand og litt hjelp for å komme videre. Og når vi har sett disse vanskelige tilfellene i disse hjemmene, så ser vi at det er virkelig mye å ta tak i her nede. Og jeg er så glad for å være en del av det. Jeg er så glad jeg har fått lov å bli med, Jan. Så jeg er bare takknemlig den andre veien. Ja. Kjempebra. Supert. Takk for det at dere var med her i kveld. Og da bare setter vi over til callsenteret i Drammen med Hans Jakob Bekken, og så ser vi på gjensyn igjen i morgen
på samme kanal til samme tid. Gud velsigne deg.